serien idretter vi har testet, så har turen kommet til blindefotball. Det er en form for fotball som spilles av, hold dere fast, blinde. Men faktisk også sene. Ja, det, man kan det, vet du, for da tar man bare på seg en sånn en, som er en sånn så, som Golden pleier å ha når vi er på fly. Nei, altså min er i velur. Det der er jo i kepa. Ok, ja, nettopp. Ja. Det er i hvert fall en garanti mot at man ikke skal se noe, og ballen man bruker har da en bjelle inni seg, så at man skal være nødt til å da høre hvor ballen er til enhver tid. Ja. Dette er jo lett som en blett, så vi utfordret Brandt en internkamp for å sjekke hvor godt fotballgehør de hadde. Yes, hjertelig velkommen, Brann. Hyggelig at dere kunne stille opp. I dag så er det blindefotball. Dette er veldig enkelt. En maske. Ballen vi bruker er denne. Den hører man. Før vi går videre, David Nilsen, så må jeg jo spørre. Tanga? Ja, det er viktig. Ja, ok. Det er viktig. Jeg må minne deg om at du ikke trenger å bli brun. Jeg blir litt mer brun. Hva er det vi, altså, ja, vi har tatt på noen drakter, det er jo egentlig helt unødvendig. Vi ser jo ikke en dritt. Greit. Vi gjør det sånn at vi deler inn i utlendingsavdelingen og norskavdelingen. Du har vel med ditt karibiske tilsnitt fått utlendingene i dag? Ja da, jeg har kompetanse på det å være utlending. Jeg minner om at jeg er fra Guadeloupe, det samme sted som Thierry Henry, så jeg er dritgod. Og der slutter hele sammenligningen egentlig. Nei, ikke som jeg liker å fortelle det. Nei. Skal vi bare gå i gang? Ja. Det eneste som ikke har vind for øynene, det er keeperen. Og jeg kommer til å starte i mål. På en måte å trekke litt i trådene, dirigere dere, så dere må høre på hva jeg sier, altså. Det er viktig. Steinar, hvordan skal vi gjøre dette? We don't pass at all. We don't pass? We dribble and shoot. Yes. Same as you do usually, Diego. Yes. Okay. Just do what you do best. Yeah. And we play dirty. And pull the shirts, of course. 1, 2, 3. Hey! Boy! Hey! Dette går bra. Can I kick it? Ok, vi starter med the ball. De kommer til å prøve å skyte sikkert med en gang, ja. Ja da, det er akkurat så dårlig som jeg trodde. Bare kom du opp foran kassa da! Kom bak her, ut på foten! Der da! Ja! Ja da! Han må jo se! Det er fantastisk! For et mål! Elvestad, hva skjedde der? Nei, altså, jeg tok innsparket, så smalt han på direkten. Det var, altså, så flaks skal det ikke være mulig å ha. David, stå! Du får den, du får den, du får den! Du er alene! Kommer, kommer! Ok, nå er det på vår venstre, David! Kom igjen! Nei! Oi, oi, oi! Oi, oi, Erik! Du går da! Ja, det er mål! Rekker kassa! Husk at du står på bakste stolpe! Kom inn foran mål, da. Erik står på stanga, det er bra! Smelter framover! Høyre! Åh! Nei. David! Kommer, ut på foten! Det er jo alt for hardt. Trille igjen. Fint, kommer. Nå okay, kommer dere. Der er han foran deg. Press! Du er ikke blind! Garantert ikke! Han er blind. Han er ikke blind når han løper rett opp og tar den sånn. David! Rett foran! Bare stå! Der! Vi går forbi den. Oi! Bak deg, David! Kom igjen! Siden, rett frem! Nå er han en meter til, så har han der, ja! Ta den ned, opp! Nå går du! Det er bra! Erik! Hør, David! Få ut på David! Der, ja! David! Venstre! Skjut! Kommer igjen, så er faen, det blir for kort. Nei! Ja! Herlig gullfer! Du ser! Slutt å klage! Vi er bedre enn dere! Det er bare så enkelt. Pause. Nå får vi sola i ryggen andre gang. Hva skjedde da? Var det mål? Hvor er det? Hvor? Hvor er ballen da? Hvem er det som har ballen? Er det rødt eller grønt? Fire! Var det en av våre, eller skal jeg le? Nei, du kan le. Hvem er du?
Hvor er den? Hvor er den? Oi! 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 Nei, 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 nei. Hva er det som skjer? Hva skjedde? Hva skjer? Ripped up like a deuce, another runner in the night, blinded by the light. Trill rolig langs bakken, da. Er den i lufta, så er vi kjørt. Hæ? Er du blind, eller? Er du dust? Hva skjedde? Hold i feltet. Nei, det var... Vi har tegn mat, da må vi gå her ned. Her er det mål? Er det scoring? Vi hører jo nettsuset hele veien der. Nettsus? Hei! Det går ikke an å lage straffe når man ikke ser hvordan man skal lage straffe.